Jeg heter Guro Hovde Brunes. Jeg 30 år og kommer fra Vikersund, men bor i Åmot. Her bor jeg sammen med samboer og en liten gutt på 2,5 år. Trives godt her, men gleder meg til å flytte til Vikersund, hvor vi bygger nytt hus. På fritida så går den meste tida til å være sammen med Gustav og samboeren min. Glad i å være ute og leke. Jeg studerer også, så mye av tida går jo også til det. Jeg studerer økonomi og administrasjon. Jeg jobbet med forsikring i 6 år, og begynte med det rett etter jeg var ferdig med å studere. Det var ganske tilfeldig at det ble akkurat forsikring, men det kom en ledig jobb her i Vikersund, så da søkte jeg på den, og så ble det sånn, og trives veldig godt med det. Det jeg liker best med jobben er jo å snakke med kundene, sitte ned og ha møter, og hjelpe dem på best mulig måte med det jeg kan. Jeg ser jo det at folk er veldig flinke til å forsikre huset sitt og bilen. Og så er man kanskje ikke like flinke til å forsikre seg selv. Og det tenker jeg er viktig å snakke med kunden om, da. Jeg jobbet jo i Brandkassa fram til nyttår, og ble jo en del av Sparebank 1 Modum nå etter jul. Vi har blitt en fin gjeng, og vi har det morsomt på jobb. Og jeg tror det er viktig det å være et stort team på forsikring som kan dele erfaring og kompetanse.